Velkommen til nok et webinar med AGS. Denne gangen så har jeg vært heldig å få med meg Terje og Harald fra Tenden advokatfirma. Og vi skal snakke om KI og juridiske problemstillinger knyttet opp mot det. Spennende tema. Ser at det er mange som har meldt seg på i dag også. Det er ikke sikkert alle kjenner til AGS fra før. Jeg skal bare si noen par ting om oss først. Vi har holdt på i 40 år som IT-leverandør. Vi har lokasjon i Oslo, Bergen og Vestfold og er sertifisert Microsoft Solutions Partner. Så vi er spesialister innenfor digital samhandling, IT-sikkerhet, Dynamics, Teams, og jobber også mye med Copilot nå om dagen. Nå gleder jeg meg veldig til å høre hva dere har å fortelle om Terje og Harald, så dere skal få lov til å sette i gang. Vær så god. Tusen takk for det, Elin. Ja, en kollega Harald og jeg her, vi skal snakke litt om et tema som vi synes er spennende da. KI og juss. Det blir noen utvalgte temaer, for dette favner jo vidt og bredt, som folk vet. Først 2 ord om Tenden. Vi er et Vestfold-basert advokatfirma med kontorer i Tønsberg og Sandefjord, med også noen kontorer i Larvik og Porsgrunn og Oslo. Så vi har spredt oss litt utover. Vi er rundt 50 ansatte totalt. Og noen av oss jobber da en del med teknologi, og deriblant altså KI da, som er i vinden om dagen. Først Harald, så tok vi et lite eksperiment da. Vi fant et bilde fra hjemmesiden vår, er det vel, og så ba vi en KI om å lage noen sånne digitale avatarer av oss selv. Og det ble vi ganske fornøyd med. Det første forsøk, faktisk. Trengte bare prompte en gang, og det er jo vanlig sånn at du kanskje bør be om justeringer, men her var det såpass fornøyd. Og alle kan jo se at han til høyre er meg. Ja. Neida, det var noen klare forbedringer, blant annet har vi blitt mange år yngre og andre ting. Fordelen med her er det the real ones. Der er det the real ones. Fordi nå har du trykket deg inn, Harald, på vår podcast, som da går mer i detalj enn vi rekker å gjøre på dette webinaret om KI og juss. Vi har laget en podcast som du kan finne på Spotify og på hjemmesiden vår, blant annet. Og der har vi foreløpig lagt ut 4 episoder. En sånn introepisode, en om KI-forordningen, eller AI Act, en om KI opphavsrett, og en om KI i markedsføringssammenheng. Så der kan de som synes dette er litt interessant, kan lytte på det og gå litt nærmere inn i temaene. Så har vi planlagt enda noen flere episoder i denne serien vår da, om KI og juss. Vi kommer snart med en om personvern, og så skal vi ha ytterligere episoder, så vi sikter på kanskje sånn 10 episoder. Så den kan dere lytte på vei til jobben, eller hva det måtte være. Men her skal dere få en kjapp og kort... Ja, i hvert fall en liten sveip gjennom noen få temaer da. Harald, det vi jurister ofte får høre når det kommer ny teknologi da, enten det er KI eller andre ting, så er det alltid noen som sier at ja, jussen holder jo ikke følge med teknologien. Teknologien liksom raser ifra, og så får man ikke disse lovene og reglene, de kommer ikke på plass før lenge etterpå. Og det kan jo for så vidt være noe i en del ganger, men noen ganger får vi som jobber innen dette feltet, vi har også lyst til å minne om at lover og regler er jo teknologinøytrale da, altså slik at vi har jo en hel masse lover og regler i dag som også vil gjelde for kunstig intelligens. Så flere av disse bestemmelsene har jo vært der før internett kom og overlevd den overgangen, så de klarer på langt her også kunstig intelligens-overgangen. Ja, så vi skal ikke snakke om alle disse lovene som er ramset opp her, vi kunne ramset opp mange flere lover også, som for så vidt vil være viktige også i forhold til KI.
Men det altså et puslespill av lover som kommer til anvendelse. Så det likevel sånn da at de fleste mener at det behov for en spesifikk KI-lovgivning. Og der har det kommet noe. EU har for så vidt vært ganske tidlig ute sånn i global sammenheng og laget en såkalt forordning da. De fleste som har hørt om den kjenner kanskje best begrepet AI Act, på norsk heter det altså KI-forordningen. Og det egentlig verdens første juridiske rammeverk da, som skal regulere kunstig intelligens, en sånn type paraplylovgivning kan man kanskje kalle det. Den trådte i kraft i EU 1. august i år, og så vil den bli innført i Norge, kommer da trolig i 2026. Den regulerer kunstig intelligens i vid forstand og innenfor en rekke områder, ikke bare for næringslivet, men også for type utdanning, helse, arbeidsliv, justis. Så den favner bredt. Hva det dette handler om nærmere da? Altså hvordan dette regulert? Og du kan si KI-forordningen en type produktsikkerhetslovgivning. Altså det den tar sikte på å bidra til at de KI-løsningene som har kommet og som kommer, at de skal være trygge og transparente og så videre å bruke for oss brukere. Og for å nå det målet da, så har EU lagt opp til det de kaller en risikobasert tilnærming. Der altså bruken av KI deles inn i 4 såkalte risikokategorier, fra liksom strengt til ikke strengt, og hvor det da varierende grad da, av regulering knyttet til de ulike kategoriene. Den øverste kategorien det da rett og slett forbudt, med noen snevre unntak. Altså en type KI-anvendelser som vi ikke ønsker, og som blir forbudt. Og så det en høyrisikokategori, og så det en kategori med begrenset risiko, og så det en som kalles for minimal risiko. For å si litt mer om disse ulike kategoriene, da, hvis vi begynner på toppen da, av denne pyramiden, så det for så vidt en begrenset del av KI-løsninger og måter å bruke KI på som altså vil bli forbudt. Og dere ser der står det social scoring, facial recognition, dark pattern AI og manipulation, det var noen stikkord. Dette med social scoring eller sosiale poengsystemer, det handler typisk om liksom forholdet mellom stat da egentlig og borger. I noen land, og Kina vel kroneksempelet, så har man systemer i dag hvor innbyggerne rett og slett tildeles poeng. Og så disse poengsummene man da får, de igjen styrende for hva man har av rettigheter for eksempel. Slik at hvis man går i demonstrasjonstog mot myndighetenes politikk for eksempel, så risikerer man et kraftig fall i poengsummen man oppnår. Og da kan det få diverse konsekvenser, for eksempel rett til å reise ut av landet og andre ting. Den type sosiale poengsystemer, det ikke akseptabelt her i Europa, så det blir rett og slett forbudt gjennom KI-forordningen. Andre eksempler, vi kommer litt nærmere til eksempel, det sånn kamera. Man har jo rundt omkring i våre byer masse sånne overvåkningskameraer. Hvis de knyttes til kunstig intelligens, så vil det gi store muligheter også for sånne myndigheter da, som ønsker å kontrollere innbyggerne for å gjøre det. Da kan man knytte dette opp mot databaser, og så kan man finne ut mye om hvor folk beveger seg og hva de gjør gjennom det. Og så registrerer hvordan de oppfører seg og samler alt dette i databasen. Ja, det var et forslag fra Fremskrittspartiet som foreslo for noen uker siden at man kunne ha det ved grensen. Altså, så kunne man se når det kommer en kriminell da, over Svinesund, så kan man liksom avdekke det gjennom denne teknologien.
Så kan du også ha sånne manipulerende KI-systemer, for eksempel rettet mot sårbare grupper, da, sånn som barn for eksempel. Det vil også være forbud mot disse typer bruk på den måten. Så har man en litt større kategori da, som neste der, og som defineres som høyrisikokategorien. Og det kan være innenfor ulike sektorer. Det kan helsevesen, det kan være utdanning, arbeidsliv, justisvesen, migrasjon, ref eksempelet mitt, eller andre. Der blir det mye såkalte compliance-krav, altså krav om at særlig da tilbyderne av disse KI-løsningene må tilpasse systemene sine slik at de kan dokumentere og vise at de i compliance med det som kreves gjennom AI Act. Så der må det gjøres en jobb blant mange virksomheter før dette da kan tas i bruk. Men det forutsetter at man i den kategorien da. Så det viktig for mange virksomheter å tenke over hvilken kategori her ens virksomhet vil falle inn under. Så det neste kategori, der det begrenset risiko, og der det åpenhet som stikkordet. Typisk eksempel kan være banken din som har en chatbot, det har man jo allerede. Og det som pålegges da at man opplyser brukeren om at vedkommende da samhandler og kommuniserer med en KI og ikke et menneske. Så det den laveste kategorien som minimal risiko. Der det ikke noe regulering egentlig. Men det jo veldig mange sånne hverdagsapplikasjoner som benytter seg av KI. Et eksempel kan jo være hvis man går inn på Netflix, ikke sant? Og så får man opp en masse tips om hva man burde se på, basert på hva du har sett på tidligere, og hva andre brukere som har samme preferanser som deg også har sett. Da. Så det vurderes som uskyldig, og der det ikke noen regulering. Vi kan jo nevne ett av disse litt mer sånn dramatiske tingene da, som havner i denne forbudskategorien. Nå skal vi til Kina. Igjen så skal vi til Kina da. Og den kinesiske byen Shenzhen, som et sånn teknologisentrum, litt sånn Kinas Silicon Valley. Og der har de altså trafikkmyndighetene i den byen har altså laget et system sammen med et KI-selskap da, hvor man ved noen av de mest trafikkerte fotgjengerfeltene i den byen, så har man disse overvåkningskameraene som nevnte, utstyrt da med KI-løsninger og knyttet opp mot databaser over innbyggerne da. Og så har man ved siden av fotgjengerfeltene for det første satt opp noen sånne store LED-skjermer, slik at hvis du, Harald, hvis du skal krysse fotgjengerfeltet, så vil det for det første da ditt ansikt og ditt navn blir da projisert opp på disse LED-skjermene ved siden av fotgjengerfeltet, sånn at alle de andre der kan se at Harald, han går nå på rødt lys. Til spott og spe. Til spott og spe. Det en ganske effektiv sosial kontroll, vil jeg mene. Men i tillegg da, så kan det tikke inn en melding på mobiltelefonen din som du har i lomma der du står, litt forvirret i fotgjengerfeltet. Og hvor du da får varsel fra trafikkpolitiet om at nå har du gått på rødt lys. Og du vil da få en bot for det. Og da tar jeg opp mobilen og står og leser den midt i krysset. Det blir en ny bot. Ja. Sånn at det jo en type kontroll da, som man ikke ønsker i EU. Og det vil da være noe som blir forbudt gjennom AI Act. Ikke det at vi hadde det fra før av, men det skal det heller ikke bli. Nei, det henger jo godt sammen med GDPR, altså som vi alle ble godt kjent med for en del år siden, fra 2018. Hvor den type behandling av personopplysninger, det krever å ta hensyn til visse grunnleggende prinsipper. Så de ganske sammenfallende. Dette med at det må være lovlig. Du må behandle personopplysningene innenfor det formålet du har samlet det innenfor, eller har grunnlag for. Det åpenhet, transparency, sånn som du nevnte, Terje. Og det krav om å behandle minst mulig personopplysninger. Hvis du kan behandle færrest mulig opplysninger for å oppnå formålet, så skal du holde deg til det. Det må være relevant, det må være korrekt, rettferdig.
og begrenset bare til nødvendig bruk da. Og alt dette her jo faktisk litt utfordrende når det kommer til KI, fordi at man jo ikke har helt kontroll av hvor har dataene kommet fra. Hvilke personopplysninger ligger i treningsdataene, i datasettene. I tillegg så har disse hatt videre maskinlæring med avansert virale nettverk, så du får jo denne svarte boksen man omtaler, hvor du ikke vet helt hvordan ting har blitt satt sammen. Dette med å finne kildene ikke alltid så enkelt. Nei, jo ikke det, og når du da får krav om å være åpen på hvor har du fått dette fra, så det ganske tungt for enkelte tilbydere. Kommer litt tilbake til det, men først og fremst jo det sentrale vilkåret da, at det lovlig, at det behandlingsgrunnlag. Og det må jo gjelde hver eneste behandling du gjør av personer i opplysninger, altså innsamling, lagring, så tar det fram igjen, setter det sammen, alt det må ha et behandlingsgrunnlag. Ja, det mest praktiske da, spesielt for private selskaper, jo grunnlaget, at man har grunnlag i avtalen, altså det som nødvendig for å utføre avtalen når det gjelder behandlingen av personopplysninger. Vi advokater for eksempel, vi må jo da for klientens skyld behandle klientens opplysninger og motpartsopplysninger og slikt for å oppfylle avtalen. Og i visse tilfeller må vi også søke gjennom tidligere e-poster og den slags, så kan det hende at vi da bruker KI for å gjøre det mer effektivt. Da kan man si at det ligger innenfor avtaleoppfyllelsen. Og i hvert fall blir det sikkert hvis du tar med det andre grunnlaget, altså berettiget interesse. Vi har en berettiget interesse til å gjøre dette mest mulig effektivt og kostnadseffektivt for klienten. Og dette veier tyngre enn personvernet til den enkelte som jo allerede har en opplysning i e-posten fra før av. Så det ikke noe så stor annen opplysning enn det, en behandling av personopplysninger enn det. Hvis man da likevel kommer til at dette ikke tilstrekkelig behandlingsgrunnlag, så må man innhente samtykke. Og samtykke etter GDPR, det må oppfylle disse vilkårene, må være frivillig, det må være informert, det må være spesifikt utvetydig hva man samtykker til, og selve samtykket må skje gjennom en aktiv handling, enten på en måte aksept, haka, eller si jeg samtykker, for eksempel. Og det må kunne dokumenteres og være like lett å trekke samtykket tilbake. Og når det gjelder KI, da, så det jo ikke gitt at et samtykke som gitt tidligere vil omfatte KI-bruk, for å kalle det. Nei, og det jo den konkrete vurderingen må gjøre. Liksom, dette blir ofte kalt som viderebruk av personopplysningen, og det må jo da også ha et av disse behandlingsgrunnlagene. Ja. Og disse verktøyene man bruker da jo ChatGPT, det begynte jo alle å leke seg med da det kom i november 22 og utover. Og da ble det også nedsatt en task force i EU som så på lovligheten av dette. Det ble stilt visse krav til hvordan de hadde trent på dataene, altså at de måtte opplyse om dette. Og sjekk om man hadde behandlingsgrunnlag for de enkelte stegene. Det de særlig har påpekt at det ikke nok bare å ha ett behandlingsgrunnlag for alt, du må se på hver eneste del, altså både å samle inn dataene, filtrere og behandle de, bearbeide de som fyller inn opplysningene på søker i systemet, det må da ha behandlingsgrunnlag for, og det å trene opp det og registrere brukerne også. Så alle de tilfellene måtte man oppfylle. Og Taskforcen har vel sagt i sin første rapport at med enkelte tiltak som ble innført så har man oppfylt noe av dette, men det fortsatt en del som gjenstår før man kan si at ChatGPT 100% GDPR-compliant. Det blir vel alltid vanskelig når det gjelder de datasettene de har brukt, fordi man jo aldri vet helt hvilke personopplysninger som ligger i systemet. Det viktigste for oss brukere av ChatGPT å ikke bruke personopplysninger når vi prompter, altså deler det, for det blir jo da som delt med OpenAI, altså leverandøren til ChatGPT. Kan du la være, så lar du være. Hvis ikke så må du være sikker på at dette ikke blir delt. Copilot et annet verktøy de fleste blir kjent med. Vi har innført det hos oss. Det ligger jo integrert i selve appene, altså Word, PowerPoint, Excel og så videre. Og her har man jo
gjerne en prompt direkte i disse appene, som da behandles av Copilot innenfor det du allerede har tilgang til i virksomhetens opplysninger. Det man kaller Microsoft Graph, da søker den rundt i det man har i virksomheten, og så forsterker eller bearbeider den prompten som enda mer presis. Så går den til språkmodellen, og så i 4-eren der kommer det tilbake fra språkmodellen til Copilot, og prosesseres igjen med de dataene du har på din data, og så kommer det ut et svar. I alle disse leddene så kan det bli behandlet personopplysninger, og man må sjekke at man har de rette grunnleggende prinsippene da ivaretatt. Dette har jo vært et av prosjektene til sandkastprosjektene til Datatilsynet, hvor dette har vært tema. Altså Copilot hos NTNU, som de samarbeider med, lovlig innført? Kan NTNU rulle dette ut på alle mulige deler av NTNU? Sandkasseprosjekt, Harald, det ikke sånn som sandkasse som i barnehagen, men det en sånn pilottestløpning dette her da. Ja, hvor de får testet litt ut, og de være åpne med hverandre. Datatilsynet lærer hva som mulig, NTNU lærer personvernreglene, mens man går til og skrur og designer tjenesten, eller tar denne Copilot til bruk. Og da har de kommet med en rapport, NTNU, i juni, som jeg viste bildet av der. Og her har vi Datatilsynets rapport, som kom inn nå i november. Som dere ser på innholdsfortegnelsen her, så det på en måte de viktige poengene, de viktige funnene Datatilsynet har kommet til med sine personvernbriller. Og det jo at man forutsetter at man har orden i eget hus først og fremst. Altså de fleste har jo da Microsoft 365 implementert fra før av, og i den fasen så skulle man ha sørget for at man hadde alle tilganger på riktig nivå, sikret at man har riktig datagrunnlag, behandlingsgrunnlag, og alle de andre grunnleggende prinsippene. Hvis det i orden, så vil mye av Copilot-bruken være i orden. Men man må rett og slett se nøye på hva det Copilot skal brukes til, altså identifisere hvilke tilganger vil Copilot ha, altså hva den faktisk gjør. Vurdere igjen da, om det behandlingsgrunnlag for den enkelte behandling. Hvilke konsekvenser har dette for den registrertes personvern? Så har de også sett på dette med at den søker rundt i e-postkassene til brukerne, om det i strid med e-postforskriften, altså om arbeidsgiver her faktisk får innsyn i e-postkassen. Det har de konkludert litt sånn usikkert på, at dette må vurderes nærmere. Men i utgangspunktet så har jo ikke sjefen tilgang til den ansattes e-postkasse, sånn at det skal i utgangspunktet være OK. For Copilot, den virker jo da bare på den enkelte brukers tilganger. Og så har man sett på om det går an å holde personvernnivå på det laveste nivå. Altså det andre løsninger hvor man kan løse dette uten å bruke personopplysninger. Så har de konkludert med at man bør ta steg for steg. Blant en av de tingene man ser på som jo vanlig disse med Teams-møtene, for der det jo muligheter å få dette transkribert og ta opptak. Og det ganske praktisk. Dette jo noe vi har tatt i bruk. Og i de tilfellene så jo det behandling av personopplysninger bare ved at du tar opptak, det jo personer til stede. Og da må du be om samtykke for det at du har ingen av de andre behandlingsgrunnlagene. Altså det man bør gjøre hvis man har tenkt å ta opptak av et Teams-møte med flere deltakere da, og kanskje distribuere opptaket eller lage et møtereferat eller hva det nå så må man i begynnelsen av møtet praktisk da, helst spørre om det greit for alle deltakerne, at det gjøres. Og så må du da helst opplyse, ikke sant? Dette skal jo være informert samtykke. Hva det dette skal brukes til, og når vil du slette dette? Hvis det ikke greit, så må du la være å ta opptak. Det jo ofte den konsekvensen at hvis du inviterer til møte og sier at det blir gjort opptak, så kan du risikere at enkelte ansatte ikke vil møte, og det en av de tingene Datatilsynet reagerte litt på som en sånn type finding. Så det må man bare informere godt nok om og forklare hvorfor og så videre, så går det seg til. Det var vel egentlig NTNUs erfaring. Men hovedregelen her at dette innføring av ny teknologi, og det gjelder egentlig all KI, det man tar i bruk KI, så det i kjernen av det GDPR mener ny teknologi som trengs å gjennomføre en personkonsekvensvurdering, en såkalt DPIA som det heter på engelsk forkortet.
Og det å gjennomgå hva det man bruker opplysningen til, hvem blir registrert, hva slags opplysninger samles, hvor lenge lagres de sammenstilt med andre data og så videre. Med Copilot og dette vi snakket om opptak og så videre, så det faktisk mulig å be Copilot sjekke om den ansatte for eksempel i godt humør eller misfornøyd. Det en sånn type opplysning som ikke der fra før av man ikke har behandlingsgrunnlag for. Men det kan være berettiget interesse, men som regel vil være et problem. Og det sånne type ting man må vurdere i en personvernkonsekvensvurdering, altså hva har dette å si for personvernet? Og eventuelt da finne tiltak for å begrense de konsekvensene. Det viktig å påpeke, som det gjøres i NTNU-rapporten, at Copilot i et sånn tidlig stadie, den stadig utvikles, slik at personvernkonsekvens vanskelig ord, utfordringene. DPI-en den må gjennomgås og oppdateres jevnlig. Men i denne rapporten så konkluderte de i hvert fall med at Copilot det må man kunne bruke. Datatilsynet oppfordrer jo også til at man faktisk tar det i bruk og leker seg og tester litt, men at man tar små steg om gangen. Og det viktig med god informasjon til alle brukerne. Så skal jeg si litt om KI og opphavsrett, altså hva med opphavsretten oppi KI-modellenes verden? Både hvordan de da har blitt lært opp, eller altså hvordan har man samlet data som har blitt brukt i maskinlæring, altså inputen kaller vi det i dette tilfellet, og hvorvidt outputen, det som kommer ut når man bruker det, beskyttet, opphavsrettslig vernet. For da ChatGPT kom i november 2022, så ble det et ras av rettssaker i USA. I USA har de jo litt andre regler enn Norge, der har de noe som heter fair use, som da OpenAI og de andre som har laget ulike KI-modeller hevder berettiget grunnlag for dem til å samle masse data fra internett og lage og trene opp disse modellene. Så da ble det et ras av rettssaker, for det var jo ikke rettighetshaverne enig i, at man skulle bygge opp modeller i konkurranse med dem på rettighetshavers materiale. Så der har vi saker på kildekoder, motedesign, bøker, film, musikk. Alle kategoriene har egentlig gått i store søksmål i USA. Men det ikke noen dommer enda i noen av disse sakene, så vi må vente enda Det går nok noen år her, for det jo, i USA blir det mye prosessuelt dismissals, avvisningskrav, og det har tatt ganske lang tid allerede, og det har blitt skjært mye ned alle sakene. Og det jo bare førsteinstans dette her. En av de mest kjente sakene en New York Times-sak mot OpenAI, altså ChatGPT-leverandøren og Microsoft. Og her har man det eksempel hvor man ser på en artikkel under betalingsmuren som egentlig ChatGPT først og fremst svarte, det kan vi ikke gjøre tilgjengelig, men så begynte de å spørre, hva med første avsnitt da? Hva står der? Og så kom det. Og så spurte de om andre avsnitt, og så kom det. Så når dere ser til høyre her, så har det vært så å si hele artikkelen til slutt som kom ut, det som i rødt. Ja, det tekstlikheten fra den originale New York Times-artikkelen. Det veldig likt, ja. Det det ikke noe tvil om. Det absolutt et godt spørsmål om det lov når du ser resultatene på hva som kommer ut. I Norge og EU, som har ganske like regler på dette, så det antageligvis ikke lov per i dag slik det har vært lært på, fordi det så mye rettighetsbeskyttet materiale. Men det reiser en rekke spørsmål som jeg har satt opp her. Altså det eksemplarfremstilling, altså det en kopi som tas, eller det bare at man ser på og så lærer og bryter ned dataene? Teknisk og juridiske spørsmål. Men konklusjonen egentlig ganske raskt, tror jeg nok, at dette ulovlig. Som det har vært i hvert fall. Og det har vi ikke noen saker på i Europa ennå, men nå det en tysk rettighetsorganisasjon, tilsvarende Tono, altså komponister og tekstforfattere, som har gått i søksmål i Tyskland, og mener at dette ulovlig maskinlæring. Men EU har gjennom sitt digitalmarkedsdirektiv åpnet for datautvinning, og dette menes også å kunne dekke lovlig maskinlæring. Det hvis det vitenskapelig forskning. Det kan også være lovlig, i neste bestemmelse i denne direktivet, hvis det brukt
tatt fra noe som lovlig gjort tilgjengelig, og rettighetshaveren ikke har reservert seg mot bruken, altså opt-out. Og det siste jo ganske praktisk. Og hvis det har materiale du mener, altså forfatter eller kunstner eller selskap som har mye beskyttet materiale, som man ikke ønsker at modellene skal lære seg opp til, så må man reservere seg mot det. Det kan man gjøre det må gjøres på datamaskinlesbart format, og det kan man gjøre i en kode eller skrive rett og slett ut på der hvor dette publiseres, at dette skal ikke brukes til opplæring. Disse reglene innført i EU, men også her det 1 eller 2 år til dette kommer inn i norsk rett. Så kort om hvem som eier rettigheten til det som kommer ut, altså i det du har promptet, lag et kunstverk eller lag et bilde. Det du som prompter som har rettighetene, eller stammer dette fra en opprinnelig rettighetshaver, eller det OpenAI, leverandøren av modellen, som skal ha rettighetene? Det beror egentlig først og fremst på hovedregelen når det gjelder opphavsrett, nemlig det et menneske som har skapt dette for at dette skal være et åndsverk. Da det mennesket som har skapt det, som får rettighetene. Og her et eksempel fra USA igjen. Der går det nemlig an å registrere åndsverk. Så her det søkt inn til bilde som var brukt i en konkurranse. Hvor det var KI-generert bilde gjennom 624 prompter. Ja, ivrig, ja. Ivrig, og det ekstremt detaljert. Men opphavsrett fikk han ikke. Det fikk han likevel ikke, for da dette kontoret, opphavsrettskontoret i USA fikk dette, så skjønte de at dette var KI, og avviste dette på grunn av det var maskinskapt, som de kalte det, og ikke menneskeskapt. Samme situasjonen fikk man også på en annen søknad, hvor tegneserieforfatter leverte inn hele boken for registrering, Sarah of the Dawn, og der var svaret at disse bildene, da de også generert av KI, Midjourney her også, så det ikke mulig å registrere. Men selve teksten, altså samhandlingen og sammenstillingen av bildene, det fikk hun registrert som opphavsrett, for det var menneskeskapt. Og det ganske praktisk, da, for ofte vil det jo være en liksom kombinasjon, da. Ikke sant, sånn som det var i den tegneserieeksempelet. Ikke sant, du kan være at du har en tekst, og så ber du KI om å generere, og så kommer det mer avansert avansert tekst ut. Og da må du rett og slett vurdere konkret, da, hva det maskinen, som vi kaller den, modellen har skapt, eller hva det mennesket har skapt. Så da, det som menneskeskapt kan være vernet hvis det oppfyller vilkårene. Det gjelder alt film, tegninger, musikk, alle kategorier. Så helt avslutningsvis, litt om man må opplyse at man har brukt KI når man publiserer noe materiale. Her et eksempel fra XXL. Da disse modellene som på bildene, de jo da KI-genererte, KI-skapte. Og det opplyste ikke XXL om, og fikk massiv kritikk for det. Gikk ut og beklaget seg også. Men hovedregelen per i dag jo at man ikke trenger å opplyse om at man har brukt KI til å generere disse menneskene. Det høres kanskje litt rart ut, for de fleste av oss har fått med seg at det ikke lov å på en måte retusjere eller bearbeide menneskekropper særlig ikke markedsføring. På grunn av at markedsføringsloven innførte et forbud mot det for noen år siden, og hvor du måtte markere, det var ikke forbud, men du må gjøre dette med å opplyse om dette, med dette merket retusjert person. Men hvis det en KI-generert person, så ikke det et krav i dag. Dette vurderte Forbrukertilsynet og mente at her må du inn med en lovendring. Og dette kommer nå med AI, altså KI-forordningen, AI Act. Det gjelder da først og fremst deepfakes, som krever merking av tekst, bilde og video, der det brukt. Altså deepfakes vil jo være reelle personer eller steder. Altså etterligninger av en virkelig person, typisk. Så der må man rett og slett få, dette en virkelig person, eller en det må det merkes at hvis man gjør det. Hvis ikke så må du kunne, i de tilfellene hvor du bare har laget en KI-person, så må det likevel kunne fremgå av filen, men det bør ikke være utad synlig. Slik at du kan gå inn på vannmerking eller slikt og ha oppfylt det kravet som da kommer til det. Hele tiden så det et krav om åpenhet her, som må vurderes konkret. Har du brukt det bare til støttefunksjon som Copilot og så videre, til bare bearbeide denne teksten, altså på en minimal måte,
så trenger du ikke opplyse om det. Alle de sosiale mediene, av de store YouTube, Metas, Instagram, Facebook, de har for lengst innført regler om at man bør, eller skal opplyse om at man har brukt KI. Så vilkårene til mange tilbydere går jo sånn sett lenger egentlig da, enn det som følger av loven her. Og det fordi man mener at det god skikk da, å gjøre. Etisk grunnlag. Du ser det jo også i medier, ikke sant? I aviser nå så står det jo gjerne at nesten på hver artikkel at man har brukt KI også i frembringe den artikkelen. Ja, det var det vi hadde tenkt å si, Elin. Også om dette. Så bra. Dette her var veldig nyttig. Det tror jeg både for oss som jobber med KI-prosesser ute hos kundene våre, men også for de som nå hører på, som i startgropa med å ta dette her i bruk, så tror jeg dette noe mange har sittet med mye spørsmål om, som jeg tror de har fått en del svar, og så vet de jo nå hvor de kan henvende seg for å få vite mer. Jeg har i hvert fall lastet ned også denne podcasten på Spotify. Så veldig, veldig nyttig og veldig bra. Takk skal dere ha. I AG så jobber vi jo mye med Copilot vi også. Så hvis du trykker et hakk videre der, ja. Så vi kjører jo både prosesser fra teknisk implementering og kartlegging, slik at man kan sørge for at det orden i eget hus, som vi snakket om. Men også vi kjører opplæring og kurs rundt dette med Copilot. Så det bare å ta kontakt også med AGS dersom du har ytterligere spørsmål rundt det her. På hjemmesiden vår så ligger det jo all kontaktinformasjon og kontaktskjema, så det bare å ta kontakt for ytterligere informasjon. Så vil jeg bare takke alle som har sett på. Takke dere, Terje og Harald, for at dere stilte opp på webinar sammen med oss. Så ønsker jeg dere en fin dag videre. Takk for oss. Ha det. Ha en fin dag.